pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av Pedagogisk intelligens. Jeg heter Magnus Nord, og med meg så har jeg med meg... Eva Brattbøl. Som vanlig. Denne episoden har vi kalt åpen versjon av kunstig intelligens i undervisning. Vi har nemlig de siste månedene, sammen med Odin Nøsen, så har vi laget en modul om kunstig intelligens, som en del av kurset vårt pedagogisk bruk av IKT, som går som nettstudium eller MOOC på Høgskolen i Østfold, dette semesteret med 220 studenter. Både Odin, Eva og jeg faglærere på dette studiet, og vi valgte før dette semesteret startet å ikke lage denne modulen i november-desember, for så at studentene kunne begynne å studere den fritt og fleksibelt i januar. Vi mente at foreldelsestiden på den type modul eller kompetansepakke, eller hva du vil kalle det for nå, den går ganske fort ut på dato, eller trenger ganske ofte å oppdateres. Så 1. mars slapp vi denne nye modulen. Og i god tradisjon, som vi ofte gjør, Eva, så velger vi jo å dele. Og denne kompetansepakka, som da først og fremst ment til våre studenter, ser vi for oss at alle andre lærere i Norge også skal få tilgang til. Vi vil spre det glade budskap om kunstig intelligens i undervisning, om du vil. Så hvis hvem som helst går ut på internett og skriver bit.ly/KI-skole, så kommer de til en åpen versjon av denne modulen vi har laget til våre studenter og til alle andre som interesserte. Det fordi vi bruker en teknologi som heter Blueprint i Canvas, som vi har mulighet til å dele både med studentene våre, som hovedmottaker, og alle andre interesserte. Og Eva, vi har jo jobbet i en del måneder om dette her. Hva liksom hovedinnholdet i denne modulen vår? Hovedinnholdet i denne modulen handler om, jeg holdt på å si, fire hovedkategorier. Det første er jo dette her med å forstå litt hva kunstig intelligens, og det kommer vi jo til å se i introduksjonen, at vi tar for oss en del begreper og litt forståelse, altså litt hva under panser her, for å være med i diskusjonen og forstå hva det snakkes om. Så har vi en del som går på etikk, altså det jo en god del etiske utfordringer knyttet til kunstig intelligens. Så har vi dette her med pedagogisk bruk, og det jo det som det mest spennende for oss. Og det jo liksom hvordan lærere og elever og studenter kan ta i bruk kunstig intelligens for å styrke enten sin undervisningspraksis, altså i form av både å få effektivisert opp arbeid, få tips og ideer til andre måter å benytte det på. Det kommer vi jo litt tilbake igjen til. Og så har vi jo en slags avslutning, og vi skal si det, en slags fjerdedel som litt integrert i de andre tingene også, som går litt på hvordan bruker du verktøyene, alt fra å gjøre prompting eller lage enkle ledetekster til bildegenerering og lage musikk og sånne ting. I denne episoden skal vi gjøre det vi kaller, i hvert fall internt hos oss, en walkthrough, og så gå litt gjennom dette innholdet. Som vanlig så det mulig å høre podcasten på alle store podcastplattformer, og det også mulighet å se den på YouTube. Og på YouTube så det også visuell støtte, men vi skal prøve det beste evne, og late som det ikke noe visuell støtte, så alle får lik opplevelse av dette. Jeg skal fortelle litt om forsiden på modulen, og der det sånn at hvis du går inn på bit.ly/KI-skole, så kommer du inn på forsiden på modulen vår. Og der skriver vi litt om innholdet i modulen, og så har vi læringsmålet, Eva. Ja, og det jo hva du skal på en måte ha lært deg når du ferdig med denne modulen. Hverken mer eller mindre.
Og så har vi en ny spennende funksjonalitet som vi skal snakke mer om i den neste episoden av podcasten Pedagogisk intelligens. Det nemlig at vi har lagd en egen GPT av modulen, slik at studenten får en helt ny mulighet til å lære dette innholdet. Det ikke lenger bare mulig på en måte å lese seg til innholdet og se videoene. Her får du også mulighet til å snakke med modulen. Så vi har lagd en, det er ikke helt riktig å si egen språkmodell, men en egen GPT, der studentene kan snakke med pensummet. Mer om dette i neste oppgave. Og så har vi lagd noen oppgaver som våre studenter må gjøre, Eva, men som alle andre står fritt til om du vil leke med eller ikke. Ja da, altså alle må kunne lese teksten og kunne gjøre den selv og for den delen, men du får i den åpne versjonen selvfølgelig ikke lov til å sende den inn, og du vil heller selvfølgelig ikke få tilbakemeldinger på det du har gjort, rett og slett fordi at dette en åpen versjon som du ikke har innlogging på. Hvis ikke du meldt opp som student på dette emnet, så vil du ikke få noen form for tilbakemelding, men å lese selve oppgaveteksten, det fritt for alle. Men vi kan jo også si en ting til for deg som kommer i den åpne versjonen, og det det at vi har noen artikler som ligger i modulen, og de ikke synlige i den åpne modulen, og det har noe med opphavsrett å gjøre. Så har vi et alternativt pensum. Og det andre måter å se pensummet på. Selvfølgelig jo denne åpne versjonen du finner hvis du går på bit.ly/KI-skole, jo en åpen versjon av Canvas-kurset vårt. Men vi har også laget en e-bok som du enten kan se på internett, eller så kan du laste ned denne e-boken med pensum som en PDF, eller så det også planen vår at vi skal lage en EPUB-versjon. Og noe vi også har prøvd ut tidligere, det at vi lager lydfiler av tekstpensummet og enkelstående lydfiler. De kan studentene enten laste ned som en pakke med alle lydfilene og høre det på hvem som helst enhet de måtte ønske. Og en annen løsning vi har tenkt å gjøre, det at vi tar de samme lydfilene og lager dette som en podcast. Så i stedet for å få episode for episode, så får du tekstside for tekstside i denne modulen opplest. Og noe som helt nytt, som vi aldri har hatt tidligere, det at nederst på alle sidene i denne modulen vår, så har vi lekt litt med KI-teknologi. Og det betyr at jeg har da tatt teksten som står på enhver side. Jeg har tatt dette og kopiert teksten på siden, så jeg har gått inn i et verktøy som heter HiGen, og så har jeg lastet opp et bilde av meg selv, slik at jeg ikke bryter opphavsretten til noen andre, og så har jeg lagd en avatarvideo. Der en avatar som ser ut som meg, Magnus Nord, leser opp teksten på hver side. Så det en stil intelligens utvikler seg raskt, og har allerede blitt en naturlig del av manges hverdag. Så det en avatar som leser opp teksten på siden. Dette et grep vi har gjort i forhold til universell utforming. Vi langt fra sikre på at dette noe studentene vil sette pris på, men vi tenker at det gøy å faktisk ha prøvd dette her i forhold til studentene. Og det ligger da nederst på hver enkelt side i modulen vår, så ligger det en video nederst som leser da innholdet på siden. Eva, la oss begynne å gå litt gjennom litt mer nøyaktig hva vi har i denne modulen. Ja, jeg kan jo si det at nå har du jo snakket om den introduksjonssiden, og noe av det som vi har valgt å legge veldig tidlig akkurat i denne modulen her, det det som heter KI som kompenserende eller utjevnende teknologi. Det jo et valg vi har tatt, at vi har lagt det så langt fremme, men vi ønsker jo allerede her å sette litt fokus på måten KI kan virke utjevnende. Og det har jo du snakket en del om før. Og jeg tror nok hele Norge etter hvert vet at du dyslektiker,
og hvordan kunstig intelligens da kan hjelpe deg med å på en måte bli mer likeverdig sånn, i det skriftlige med oss andre uten å få veldig mange skrivefeil, eller å få annen type støtte som du trenger, og jeg tenker at det skal man ikke undervurdere, og jeg har lyst til at alle skal ha det i bakhodet når de begynner på denne modulen. Og vi legger jo ved mange av podcastene våre som frivillig alternativ pensum, hvis noen av episodene de da obligatorisk pensum for våre studenter i denne modulen. Og det vi prøver å signalisere med denne starten, Eva, det jo at for de som svakest å skrive, så kan det kanskje ha en større utbytte å hjelpe eleven. Vi har blant annet med en Aftenposten-artikel som heter «Taperne kan bli vinnerne av KI-revolusjonen». Så egentlig ganske selvsagt at de som dårlige til å skrive, de kan få hjelp av en modell som laget først og fremst for å skrive. Men det skiller seg jo litt her, Eva, fordi at det ofte sånn at en ting å skrive, men annen ting å nyttiggjøre seg teksten i en faglig setting. Ja, og her problematiserer vi selvfølgelig det her litt grann opp, fordi at det litt ulike resultater som man får av forskningen, og det vi peker litt på at noe forskning, for eksempel fra Harvard, peker på at arbeidere som holdt på å si, trengte mye støtte i jobben sin, de fikk veldig god nytte av KI og kunne bli nesten like gode som de andre. Mens de som på en måte hadde lite behov for støtte, de fikk ikke nevneverdig mye mer utbytte av KI. Og her tenker jeg at mye av grunnen at KI brukt på en arbeidsplass kanskje handler om det å få skrevet gode svar på e-poster, det å få noen sammendrag av noen rapporter, eller det å rapportere, og få en hjelp til det, og da jo hensikten å lage på en måte et produkt på en måte. Mens i skolen så ser vi to store digitale skiller. Det ene jo selvfølgelig på om du klarer å bruke teknologien eller ikke, altså tilgangen til det og måten du bruker det på. Det andre som kanskje mye mer alvorlig på sitt vis, for det å ha tilgang til det og kunne beherske det, det jo litt sånn ferdigheter, men det klarer man å lære seg over litt tid. Men det at elever som kanskje litt, ja, skal vi bruke ordet svake i det å skrive tekster, har en tendens til å ta med seg den teksten de får fra KI og lime den inn som sin besvarelse, mens de som sterkere bruker det mer som et utgangspunkt, som en idemildring, få litt støtte, og så tar de jo på en måte, integrerer de både sin egen tekst og skrivestil etterpå. Så den kan godt, sånn veldig kort, si at de svake elevene kanskje ikke lærer seg liksom håndverket med å skrive gode tekster, fordi de har klipp og lim, mens de sterke elevene får støtte i form av idemildring og stillasbygging på en helt annen måte. Og det noe av det vi må ta med oss i videre arbeid med KI i skolen. Som du sa, dette et bevisst valg at det her vi starter vår modul eller vår reise med kunstig intelligens undervisning. For det som kanskje ville vært det naturligste stedet å starte, hadde det vært typen bok, det jo rett og slett hva kunstig intelligens, men det det neste vi kommer med i modulen, Eva. Ja, fordi at jeg ønsker at man skal ha med seg disse perspektivene i den videre lesingen. Og når vi kommer over på kunstig intelligens, så kan du si at vi har ganske mange teksttunge sider som følger etterpå. Dette jo ikke noe som man skal memorere, dette jo ikke et kurs i informatikkstudier. Men det å få på plass noen begreper, få litt forståelse for hvordan ting fungerer og hva det blir brukt til, for å få litt bilde av det, det som hensikten med de første sidene som handler om hva kunstig intelligens.
Og vi har fått med oss professor Morten Gundvin fra Universitetet I Agder. Han jo professor I kunstig intelligens, som mange kjenner. Vi har fått med oss han til å forklare oss noen av de grunnleggende uttrykkene man må kunne om kunstig intelligens. Og hvilke andre hovedoverskrifter det på en måte vi har I starten her, Eva? Ja, nei, altså vi jo kjent med kunstig intelligens. Det ikke noe nytt, selv om mange tenker det, men vi har jo hatt det ofte I form av maskinlæring. Og det jo sånne ting som bildegjenkjenning, for eksempel, eller det med bildesøk bruker typen maskinlæring ofte. Man kan bruke det til å komme med anbefalingsalgoritmer, for eksempel hvis du kjøper en jakke I en nettbutikk, så kanskje du får en anbefaling om at de som kjøpte denne jakka ville også gjerne ha denne buksa. Og det bygger på maskinlæring, og det finnes noen ulike varianter av det. Kortetrekk, overvåka, uovervåka og semi-overvåka. Så her får du en del begreper knyttet til algoritmene som, og hvordan disse modellene blir trent. Og det samme med deep learning, som også ligger som en side her, den handler mer om at vi nå har gått over til å tenke at maskinene skal bygges opp på samme måte som hjernen, at det nevroner imellom. Som skaper læringen. Men som sagt, dette her en relativt enkel gjennomgang, selv om det mye tekst og mange begreper, for å bare få litt oversikt over det. Deretter går vi over på en annen type som for så vidt maskinlæring det også, men som det helt mye. Og det vi ser med ChatGPT og lignende tjenester. Og det språkmodeller. Og de trent på en helt annen måte. Trent på dialog, på et kildegrunnlag, og som på en måte vi da har tatt til vårt bryst og omfavnet det siste året, fordi at den snakker vi på en måte med. Men det en del utfordringer med det, og det tar vi opp I denne her. For eksempel det som vi snakker om konfabulering, har vi snakket mye om. Vi har ofte kalt det hallucinering, at han finner på ting, at den, når den ikke vet svaret, fordi den blir belønnet på å gi et svar, enten det riktig eller ikke. Så det å forstå liksom bare litt hvordan disse modellene virker, det første. Og da kommer vi også inn på dette begrepet stokastiske papegøyer, nemlig at disse prøver å gjette seg til, riktig nok etter noen formler om en vel, hva som vil være det neste ordet. Og jeg pleier ofte å bruke eksempler at hvis spørsmålet mitt hva heter hovedstaden I Norge, så vil den tolke min tekst og tenke hovedstad og Norge, og da vil det være naturlig når den prøver å lage en meningsfullt setning, at den sier hovedstaden I Norge Oslo, eller heter Oslo. Og det på en måte sånn det fungerer. Hva vil være mest naturlig å ta med seg inn? Så, men som sagt, den første delen mye bare for å få på en måte litt kjøtt på beina. At du skjønner litt hvordan disse tingene fungerer. Så det jo sånn at vi veldig glad I å dele, men opphavsrettsreglementet, det setter stopping for at vi kan dele andre sine åndsverk. Så 95% av innholdet våre studenter får, det kan du se I den åpne versjonen på bit.ly. /KI-skole. Men vi har noen artikler på pensum, for eksempel et kapittel fra Morten Gundvin sin bok, der han forteller om hva kunstig intelligens og den har vi ikke lov til å dele, da det et forlag som har opphavsretten til dette innholdet, mens vi har lov til å ha det på pensum og kan dele opp til 15% av en bok med våre studenter, innenfor et lukket digitalt miljø. Så kan vi jo fortelle litt om også disse testene som vi har gjennom modulen Eva, som vi bruker som en slags finger I jorda for å se om studentene har lært det de skal lære. Ja, for de som studenter og selve emnet som skal ha studiepoeng på det, så det sånn at de har en obligatorisk flervalgsoppgave I slutten av hver modul. Men samtidig så legger vi også inn spørsmål underveis I modulen, sånn
type 5-8 spørsmål som ligger spredt litt sånn jamt utover. Og det som vi prøver å gjøre her, kanskje ikke alltid med like godt hell, men vi gjør så godt vi kan, det å se om de har forstått det de har lest til nå. Vi ser jo ikke våre studenter, og de skal sitte og, jeg håper å si, tilegne seg pensum på egen hånd. Så da prøver vi å ta utgangspunkt i hva det viktigste du skal ha lært nå, så langt i modulen. Og så prøver vi å kjøre en anvendelse av det, altså ikke finne svar i teksten. Og i tillegg på disse som heter test deg selv, så gir vi tilbakemeldinger. Og det for at du enten skal få en tilbakemelding som sier at ja, dette riktig fordi, at du får en bekreftelse på at du faktisk har skjønt det, eller du får en tilbakemelding av typen dette galt fordi. Og det vår måte å kunne rette opp i eventuelle misforståelser som studentene må ha hatt underveis, og få de inn på riktig spor. Og så det jo sånn da at disse test- og selvoppgavene, det kan våre studenter gjøre så mange ganger de vil. Ja, det ikke noe tidsbegrensning om de vil gjøre det en gang eller 100 ganger eller ikke i det hele tatt. Det opp til studenten. Men alle disse spørsmålene havner da i den obligatoriske testen til slutt. Og da må de ha minst 80% riktige svar. Da tar vi alle spørsmålene i modulen og kaster opp i en sekk, og så trekkes det ut 20 tilfeldige spørsmål. Og så en tidsbegrensning på 20 minutter, og der får de ikke tilbakemeldinger. Og da har det vist seg det at de som har vært igjennom disse test-deg-selv-oppgavene, de føler seg veldig komfortable med sluttesten. Dette ikke noe ukjente spørsmål, de vet ikke akkurat hvilke av spørsmålene som kommer, og i hvilken rekkefølge svarene kommer, men de har vært igjennom det og har fått bekreftet at dette har jeg taket på. Og da det en greie å gå igjennom. Så disse test-deg-selv-oppgavene, med vår tanke om at studentene skal få lov til, altså de skal jo lære. Det ikke det at vi skal ta de og gjøre feil. De skal kunne lære, og dette virker da læringsfremmende, tanken vår. Så det grunnen til at disse dukker opp underveis. Og for deg som bruker den åpne versjonen som ikke student hos oss, så kan du godt bruke disse underveisoppgavene, men sluttesten som mer summativ, den ikke tilgjengelig i den åpne versjonen. Det neste tema vi tar opp, Eva, det AI literacy og AI og etikk. Ja, og det jo et viktig område, og noen av utfordringene her sånn, går jo på at lovverk og regelverk og retningslinjer, det ikke helt på plass, fordi at dette så ny teknologi, og man ser at det et behov for å regulere det opp. I tillegg, og det jo mange ulike typer hensyn å ta her, det kan jo være dette med hva slags data som ligger, at vi får ut skjevheter, at den forsterker fordommer og diskriminering. Det kan være personvernet man tenker på. Dette med hvor mye skal datamaskiner med kunstig intelligens da i bakgrunn ta avgjørelser på, for eksempel. Og det jo spørsmål som drøftes på nasjonalt og internasjonalt nivå. Så etter vi ferdig med etikkbiten av det, det som på en måte må være på plass før vi kan slippe elevene løs på teknologien, det blir jo en av de viktige nye kompetansene, nemlig det med prompt engineering, eller det å lage ledetekster. Det jo blitt veldig sentralt i modulen vår. Det mener vi en viktig kompetanse for både elever og lærere. Og vi ser på dette på litt forskjellige nivåer, Eva. Ja, vi har prøvd å lage på en måte en slags liten sånn progresjonsmodell, skal vi si det, hvor vi går fra det enkle. Og det vi ser, det jo litt at når vi på de enkle promptene eller enkle ledetekstene, så kan det liksom tendere litt mot søk. Du spør om enkle ting som du kanskje like gjerne kunne brukt en søkemotor til. Men det har jo sin anvendelse, altså raske oppslag for eksempel. Men da har vi de enkle tekstene som vi starter med. Deretter, og så får du jo noen tips til hvordan du kan utvikle disse ledetekstene selvfølgelig
så at det blir så presist som mulig. Du får noen eksempler, og i modulen så stiller vi jo for eksempel eksempler som beskriver en solnedgang med ord, eller hva heter hovedstaden i Danmark, eller definere begrepet bærekraft. Alle dette er eksempler på enkle ledetekster med ganske enkle svar stort sett. Så er det jo sånn at når du skriver sånne enkle ledetekster, så trenger du kanskje å få ut noe mer, og det er jo litt sånn med generativ KI, altså kunstig intelligens som på en måte skaper nye ting, da, for eksempel tekst i dette tilfellet, at du har et behov for å få litt mer ut, for den har en tendens til å bli litt generell i sine svar. Og da bruker vi litt mer avanserte ledetekster, og dette er jo styrken med språkmodellene, at hvis du begynner å spørre om en ting, for eksempel sånn, hva er definisjonen på bærekraft? Så får du ut en tekst. Og så hvis du da har lyst til å utdype og si, kan du gi meg noen eksempler på dette, eller hvordan vil dette se ut i landbruket, den type ting, at du på en måte starter den dialogen og bruker avanserte ledetekster og kanskje spesifiserer opp enda mer også med ledetekstene, så er du over på et litt høyere nivå. Og det neste nivået vi går til, det er det model prompt, og det er det rett og slett en av de tidligere episodene i podcasten Pedagogisk intelligens som er på obligatorisk pensum til studentene våre. Det er The Mother Prompt, som er på en måte en ledetekst som hjelper deg å føde nye ledetekster, som hjelper deg å bygge opp gode ledetekster som et verktøy, før du på en måte innehar den kompetansen helt på egen hånd. Og så går vi jo til de virkelig utfordrende sakene, det med å lage større skript, Eva. Ja, og det kan jo gjøres på en måte på to ulike måter. Men da lager du en mye mer avansert og lengre ledetekst om hva du ønsker at den skal gjøre, og du må være veldig spesifikk, og du må kanskje legge på en del tilleggsinformasjon, altså jo mer konteksten får, jo bedre kan den svare, og så må du være veldig presis i hva du ønsker at den skal si. Når vi for eksempel lagde denne jeg håper å si lærerassistent-ledeteksten vår, så sa vi jo der at du skal være høflig, du skal svare, først skal du spørre om dette, så skal du vente på svar, så skal du svare på dette, og så skal du vente på svar. Det må være sånn veldig, det er jo veldig sånn algoritmetankegang, eller kanskje enda bedre å se for seg at dette er sånn trinn for trinn instruksjon om hvordan man skal gå. Men da må du legge på kontekst, for eksempel hva som er målet ditt at med svarene, altså hvilken retning det skal ta. Og fortsatt så er det jo sånn at du modifiserer jo på en måte ikke treningsdata eller noe, men du gir bare mer beskjed om hvordan det skal tolkes og hva som skal vektlegges og hva du ønsker å få ut som resultat. Så det er en helt annen type enn de enkle ledetekstene. Det ser man veldig, veldig fort at det er et helt annet løp. Veldig spennende å jobbe med de store ledtekstene. Neste vi går til, det er å lage egne GPT eller botter selv. Og her er det jo veldig skille ut i norsk skole, de som har tilgang til å gjøre dette innenfor skolen eller kommunen eller fylkeskommunen sitt system, og de som ikke har det. Og dette går vi også gjennom i praksis, så vi gir litt praksiseksempler på nivå 1 er liksom, du kan ikke lage det, for du har ikke tilgang til det. Så er det som du sier, Eva, at man på en måte kan mate en språkmodell med en del informasjon før man begynner å snakke med den. Og så, sånn som i Oslo-skolen, der har du jo muligheten til å lage egne botter. Det synes jeg er veldig spennende. Og så bruker vi til slutt et eksempel på vår egen modul, da, det neste episode av podcasten Pedagogisk intelligens skal handle om, nemlig det at vi har lagd en bot som er basert på en PDF som vi fikk laget av denne modulen i prosjektet vårt, der vi prøver å gjøre ting universelt utformet.
Og så kommer vi over til det praktiske, Eva, for nå skal vi over til praktisk bruk. Det neste segmentet vårt, det går på, vi jo vane med dette med å kunne generere tekst, men nå går jo utviklingen fort I disse dager på at vi også kan generere multimedia. Ja, og det aller første som kom, det var jo det å generere bilder, og bare på... Fra det kom på markedet og til nå så har det jo skjedd en enorm utvikling. Det var jo veldig mange rare bilder vi fikk til å begynne med, som med tre ben og med horn I panna og litt forskjellig. Og den har jo blitt bedre, men på samme måte her som med ledetekster, altså her lager den jo bilder basert på den teksten du legger inn. Enten om du lager en ledetekst eller... Sånn som jeg ofte kan finne på å gjøre, at jeg har en tekst om et tema, og så ber jeg den om å lage et bilde som skal illustrere den teksten. Og da det jo selvfølgelig veldig mye etiske utfordringer her også, blant annet I det med opphavsrett og sånne ting som vi må ta hensyn til, men også skjønne hvordan du skal lage gode ledetekster for å få ulike typer bilder, altså kunne utnytte potensialet som ligger her. Så det et veldig, veldig spennende område, og ja, jeg må si det at det har blitt en del bildegenerering, ja. Ja. Jeg helt enig med deg. Dette synes jeg veldig spennende, og vi går gjennom en del av verktøyene våre. Jeg går gjennom en video blant annet på hvordan jeg lager bilder I ChatGPT-4, Copilot, Leonardo og Midjourney, som de programvarene som jeg liker da, og der har vi med en av de tidligere episodene som vi har av pedagogisk bruk av, av pedagogisk intelligens som et alternativ pensum der vi intervjuet Mikael Lundsve. Men nå går jo utviklingen fort, Eva. Det jo ikke bare bilder vi kan lage, eller vi kan også lage video. Ja, Og det blir jo et kjempespennende område, både for deg og for meg, selv om det jo sånn at du jo mer begeistret for video enn meg sånn vanligvis, men hvis jeg kan få nå et verktøy hvor jeg kan skrive inn tekst, og så blir det laget en god video, kanskje for å forklare konsepter og begreper, uten at jeg trenger å ha noe teknisk ekspertise, bare jeg flink nok til å beskrive hva jeg skal, så tenker jeg at det blir det, ja, nå skal du se, jeg havner mye på YouTube, jeg også, kanskje. Ja, jeg synes det veldig mye spennende verktøy som Runway og Pika og sånne ting, og så kommer jo plutselig OpenAI med sitt Sora-verktøy, som vi har sett noen demonstrasjoner på, men som vi ikke har fått lov til å prøve I hendene enda. Jeg tror dette blir den neste store revolusjonen innenfor kunstig intelligens. Og I modulen så viser vi litt sånn praktisk hvordan du kan lage videoer selv I sånn som Runway og Pika. Og du kan lage avatarvideoer I for eksempel Synthesia eller Hygen, der du på en måte enten velger en ferdiglaget avatar eller laster opp et bilde av deg selv, og så får du en snakkende versjon. En annen spennende tjeneste som jeg synes litt spennende, jeg vet jo hvor vanskelig det å lage animasjonsfilm, men du kan for eksempel ha en video-to-video-funksjon som Runway har, som jeg tror veldig få har prøvd ut enda. Det sånn at hvis jeg gestikulerer mye I lufta med armene mine og snakker med kroppen, så kan jeg få en avatar som gjør akkurat det samme med kroppen som det jeg gjør I den ekte videoen, og at min stemme legges på. Se for meg at enkel animasjonsproduksjon har jo da kanskje aldri vært enklere I forhold til hvor krevende det var når vi holdt på med stop motion og flyttet ting et hakk om gangen videre. Det neste store som kommer etter video, som har en voldsom problematikk I forhold til opphavsrett og hvordan de generative modellene trent opp, det jo musikk. Google har jo noen verktøy hatt det lenge, men valgte ikke slippe det helt løs for allmennhetene, fordi de redd for å bli saksøkt av musikkindustrien, fordi overhengende sannsynlig så disse modellene trent opp på all verdens popmusikk og rockmusikk opp gjennom tidene.
Og det finnes jo ikke så mye musikk som ikke foreldet I forhold til opphavsrett, så dette blir problematisk. I denne modulen så legger vi vekt på et verktøy som heter Suno AI, som vi også tidligere har hatt en podcast-episode med. Og det et veldig enkelt verktøy å bruke som du kan generere musikk innenfor ulike sjangere og få hjelp til å lage teksten til det som var generert. Og som sagt, en tidligere episode der vi intervjuet Magnus Lian fra Trondheim om musikkvideoer her I Pedagogisk Intelligens, det med på frivillig pensum på denne delen av modulen vår. Og så det neste, Eva, vi går gjennom, det at våre studenter, de skal nå prøve ut å lage noe multimedialt, enten bilde, video eller musikk, basert på en ledetekst. Ja, og det rett og slett fordi vi ønsker at dette må du prøve I hendene. Det den beste måten å lære på. Men så over til kanskje den viktigste delen av modulen vår. Ja, og her det jo lærere og elevers bruk av kunstig intelligens. Altså noen ting om hva du må tenke over spesifikt. Nå har vi jo vært igjennom litt sånn på etikksida utfordringer og sånne ting før. Men å se på også mulighetsbildet, hva kan jeg bruke det til? Hvordan kan jeg få en god bruk av kunstig intelligens som lærer? Og hvis vi forutsetter at elevene får tilgang, og det ligger jo noen hindringer I veien for det, hva kan elevene bruke dette til? Det det vi prøver å få fram I denne delen av modulen. Og vi fikserer da med praktiske tips til hvordan læreren kan bruke kunstig intelligens I klasserommet. Vi snakker om ulike måter til å lage undervisningsopplegg, og vi prøver å hjelpe og støtte lærerne I utvikling av læringsressurser, læringsinnhold knyttet til den daglige driften av AS Undervisnings-Norge eller undervisningen. Vanligvis så støtter vi oss så mye på bøker, Eva. Her blir det jo mulighet at vi kan generere innhold selv, men her må vi jo være kritiske. Ja da, og noe av det som jeg kanskje ikke kan få understreket sterkt nok, det jo at det krever faktisk ganske mye kompetanse, både kompetanse I å bruke selve KI-verket, altså redskapskompetansen som jeg ofte sier, altså både sånn hvor skal jeg trykke og hva skal jeg skrive, altså dette med ledetekster og så videre, men også en veldig sterk faglig kompetanse I fagene, fordi at hvis du går på en måte litt blindt inn og spør om noe som du egentlig ikke har så mye greie på, da kan du heller ikke vurdere om det som kommer ut har god nok kvalitet. Så for meg så handler det mye om effektivitet, ikke at lærer nå kan erstattes fordi maskiner kan svare på alt, for det kan de ikke. De kan svare på alt selvfølgelig, men det ikke sikkert at de svarer med høy nok faglig kvalitet, og også kulturelle forhold, altså de jo mye trent på amerikansk litteratur og nettsider, og det å forstå norske forhold da kan være litt vanskelig, så her det jo veldig mange ting som læreren må vurdere og kunne stille de riktige spørsmålene, vurdere det som kommer ut, bruke det som idémildring, og ikke som et slags ferdig bok eller fasitsvar, det går ikke. Så har vi selvfølgelig dette her med vurdering, som sentralt hos oss selvfølgelig. Her det jo sånn at vi har litt om det, Eva, men fordi at vi I et kurs der vi også har en modul som heter vurdering for læring, og digitale tester som våre studenter har studert før de kommer til denne modulen, så henviser vi en del tilbake til både den modulen vi har for vurdering for læring og modulen vi har I forhold til digital dømmekraft I denne modulen. Så våre studenter har fått vite mer om dette tidligere enn hva de får I modulen vår. Ja. Vi kan jo ikke på en måte gjenta alt innhold I alle moduler hele tiden, så derfor det sånn. Men
det som en kanskje må få med seg ut når det gjelder vurdering og KI, det jo dette her med om det danner seg nye vurderingsmetoder, altså hva kan du gjøre for å sikre at dine elever eller studenter får demonstrert sin kompetanse og ikke demonstrert sin kompetanse altså i faget og ikke sin kompetanse i å bruke KI. Og der har jo vi ofte brukt refleksjonsvideoer som en støtte i det arbeidet. Så, men det ligger noen tips i modulene på hva du kan gjøre. Så litt da mer om, hva sier vi om elevens bruk, Eva? Jeg tenker jo det her at eleven kan ha mye god støtte, og som sagt så er det en utfordring i at de som er litt svakere, eller kanskje litt latere, hvis vi skal driste oss til å bruke et sånt ord, tar og klipper og limer det de får ut, og lærer seg egentlig ikke håndverket selv. Men hvis vi ser bort fra det, så tenker jeg det mange ting. Det jo mange elever som trenger, altså enten sitter de og venter på læreren, eller de har kanskje ikke foreldre hjemme som kan hjelpe de med noe, da kan en språkmodell være en støtte med å kunne gi noen ideer, noen input, noen forklaringer, gi noen eksempler, skrive tekster, forenkle tekster, rette tekster og for skrivefeil for eksempel, eller lage et bedre språk. Og så må man jo da diskutere selvfølgelig litt grann hva som er hensikten med den oppgaven de er satt til å gjøre, hvis meningen er at de skal demonstrere rettskriving og korrekt grammatikk, så er det klart at det å bruke KI til å rette det opp ikke nødvendigvis er en spesiell god idé. Så da må man kanskje tenke det at det er andre oppgaver, og der har jo vi også gjort noen grep knyttet til vårt emne, og spesielt denne modulen, hvor vi sier at jo, hos oss får du lov til å bruke kunstig intelligens, men du skal bruke det på disse måtene. For eksempel til idémyldring, men ikke til å lage store tekstutdrag, for eksempel. Når vi startet vårt kurs, så laget vi noen egne retningslinjer for hvordan våre studenter fikk lov til å bruke kunstig intelligens, og der inviterer vi studentene med til å bruke det, men vi vil at de skal være åpne om bruken. Og det jeg veldig glad for vi gjorde, at vi lagde disse retningslinjene før vi startet med dette kurset vårt. Ja, og samtidig så må vi jo si det at det jo veldig ulike regler for dette rundt omkring i både i høyere utdanning og lenger ned i skolenivåene. Så her må jo selvfølgelig alle være oppmerksom på hvilke regler er det som gjelder der hvor du går på skole eller studerer. Så har vi et segment om KI-læreren, altså hvordan kan den være en scaffolding-faktor eller en tutor når den vanlige læreren ikke er til stede. Og så snakker vi litt om elevers bruk av generering av bilder i undervisningshverdagen. Da. Det jo dessverre sånn at mange skoler begynner å få tilgang til AI-verktøy der elever kan generere tekst, men foreløpig så er det få som har tilgang til verktøy som elevene kan få generere bilder basert på en generativ tekst. Dette tror jeg nok at vi vil se endringer på. Jeg tror vi får et lovverk på plass som kan regulere opp og noen tydelige retningslinjer, så vil jo tilgjengeligheten av teknologien bli stadig bedre og stadig enklere. Jeg jo såpass gammel etter hvert at jeg husker jo vi holdt på med Word Perfect, hvor jeg skrev formateringsreglene, altså om det skulle være fet skrift i løpende tekst, og så det ikke før det kom på utskriften i forhold til i dag, hvor brukergrensnitt et helt annet og bygget på en helt annen plattform selvfølgelig også. Og dette tror jeg vi vil se her, og jeg tror det blir veldig integrert i hverdagen. Så var det sånn, når vi planla denne modulen, så hadde vi jo tenkt å ha en eget segment for KI-verktøy, men så bestemte vi oss sånn litt underveis i prosessen med å lage denne modulen, at vi ville integrere verktøyene mer inn der de passet i en pedagogisk setting. Vi valgte likevel å ha med ulike KI-verktøy som et delkapittel her, og i modulen så går vi gjennom Microsoft Copilot, som dessverre få lærere og elevere har tilgang til våren 2024, men som sannsynligvis vil komme tilgjengelig etter hvert.
Så har vi en del om Learning Accelerators, som disse små KI-ene som elevene allerede finner inne I Microsoft 365. Og så har vi tatt med et av våre gamle, I hvert fall en av mine favorittverktøy, jeg vet om det ikke helt var din, Eva, det som heter Magic School, som var en slags verktøykasse for lærere som gjorde 50 forskjellige arbeidsoppgaver I en lærerhverdag, men som dessverre har gått fra å være et gratisverktøy til et betalingsverktøy. Men så har vi jo også dette med fusk og plagiat, Eva, og det jo ikke uten grunn at vi vil ha litt fokuset vekk fra dette, derfor har vi plassert den ned på slutten av modulen vår. Men det ville jo nesten vært det eneste feil at vi ikke snakket om fusk og plagiat da. Ja, det klart at det jo utfordringer med KI I de retninger, og det jo litt som jeg sa I start, her må man være veldig nøye med å undersøke hva som regelverk på egen skole eller institusjon. Men det handler jo om at det lett å få ut ting, og hvordan skal man vurdere det? Og da det jo noen store sånne strukturelle bekymringer som ligger her. For eksempel så kan du jo ikke bruke KI som en kilde. Det snakker vi om, altså hvordan skal man referere til det? Det kan man ikke. Du får ulikt svar hver gang. Du kan få ulikt svar om ulike personer spør. Du kan få ulikt svar om den kommer I ulike tjenester. Sånn at du får jo ikke det samme svaret hver gang. Og så det jo også et sånt grenseland her på når det fusk, og når det ikke fusk. Altså det fusk hvis du ber om å få noen ideer? Det fusk hvis du ber noen om å rette opp skrivefeil? Eller dette bare en effektiv bruk av KI? Og det å få dratt opp disse retningslinjene så at det klart og tydelig, det tror jeg blir viktig. Så går vi videre til at ulike chatbotter og språkmodeller gir ulike svar til ulike tider går vi gjennom, og så går vi jo gjennom, som du akkurat snakket om, Eva, vi går gjennom dette med at hva dette med akademiske referanser, altså grunnen til at vi har akademiske referanser jo etterprøvbarhet, og det ikke etterprøvbart, og vi problematiserer litt at kildekompasset en henvisning til en språkmodell som ikke mulig å reprodusere. Så etter slutt så tar vi oss litt mer skolelederperspektivet og skoleperspektivet, Eva. Ja, og det jo et spørsmål som mange har nå om dagen, eller I hvert fall en stor del, nemlig det å komme I gang på egen skole. Og så har vi nok de som sier, vil nok stille spørsmål hvordan skole. Men vi har nå det proaktive fokuset med hva gjør vi da hvis vi vil prøve å integrere KI I vår undervisning. Og da får dere noen praktiske tips her, både til steder du kan få tak I det, eller hvordan den kan bygge sitt eget. Vi har tatt med de siste rådene fra UDIR, som kom nå I mars, eller I februar kom de vel med det, helt til slutten av februar 2024, om hva man kan gjøre. Men spesielt godt så vil jeg kanskje si at fra UDIR så det kanskje litt mer sånn generisk tilnærming, mens Osloskolen har jo laget noen retningslinjer som jeg tenker at veldig fornuftig ut mot elevene. Og da vi jo litt tilbake igjen I denne gråsonen, hva fusk og hva ikke fusk, dette med at vi har et regelverk på hvordan de kan bruke KI I våre emner. For det det Osloskolen har gjort. De har sagt noe om hva det du kan bruke KI til, og hva skal du ikke bruke KI til. Og jeg tror det at det å få en veldig tydelig forståelse på hva som lov og ikke lov, vil være veldig, veldig viktig I denne fasen. Det jeg tror en veldig lur ting som Osloskolen har gjort, at de har satt en utløpsdato på disse anbefalingene sine, I og med at utviklingen går så rivende fort. Så denne gjelder til og med april 24, som vi har I pensum.
Og så vil det komme oppdaterte anbefalinger innenfor Osloskolen. Det synes jeg var et veldig, veldig lurt grep fra Osloskolen. Så går vi inn for landing da, i vår modul med våre studenter på Høgskolen i Østfold, Eva. Og da snakker vi om i sted at de får en multiple choice test som de skal gjennom å bestå 80% av. Og så avslutter vi med en oppgave, en eksamensoppgave til studentene våre, og der er vi interessert i at de skal lage et undervisningsopplegg med KI. Så her har vi en eksamensoppgave der vi sier at studentene skal bruke KI til å besvare eksamen. Ja, og da utfordrer vi de på en hel rekke områder, og det er jo litt det jeg har sagt, at å prøve de hendene, en ting, altså beherske verktøyet, få ut noen resultater, men samtidig så skal de jo ha en pedagogisk kvalitet. Og derfor så sier vi at de skal lage noe pensuminnhold, og så hva skal læres, det vil jo ofte bli tekstlig. De skal lage læringsmål og vurderingskriterier, de skal tilpasse innholdet sånn at det passer med elevenes alder eller faglig nivå, og de skal lage oppgaver og alternativt flervalgsoppgaver med støtte av KI, og de skal lage bilder for å illustrere dette undervisningsopplegget. Det er på en måte et produkt som de skal levere, så i tillegg ber vi de om å lage en refleksjonsvideo, og der ønsker vi at de skal svare ut noe om hva de har tenkt, altså, hvordan de selv vil vurdere det opplegget de har laget utifra faglig kvalitet, og hvorfor de mener at den faglige kvaliteten ligger på dette nivået, om hvor mye de måtte bearbeide innholdet, og hva de eventuelt har lært for å kunne jobbe bedre en annen gang, hva de har lagt med som kontekst når de skulle produsere undervisningsopplegget. Så her får de prøve seg på mange måter, og vi prøver å avdekke både erfaringer og at de får lov til å vise den kompetansen de har fått på dette. Og med det avslutter vi vår modul i forhold til våre studenter. Det du har hørt nå, det er en gjennomgang av det kursinnholdet, modulen, kompetansepakka som vi har laget på Høgskolen i Østfold. Kortadressen var altså bit.ly/KI-skole. Spre den til dine venner, spre den til kollegaer og elever. Vårt innhold er laget med et Creative Commons Attribute-lisens, det vil si at du kan gjenbruke det i forhold til skole, og du kan ta i bruk deler av det med kollegaer, eller bruke kanskje noe av innholdet sammen med elevene dine.